Dette er flertallsregjeringens statusrapport etter 5 år i regjeringskontorene. Og det er veldig viktig at vi sier hva vi skal gjøre i årene som kommer. Men det er også faktisk ganske viktig at vi forteller om hva vi har gjort. Fordi det gir troverdighet til de løftene vi gir om hva vi har tenkt å gjøre. Og det handler også noe om å være ærlig, om å stå til politisk regnskap for de som har valgt oss, som stemte på oss både i 2005 og 2009. Vi skal fortsette å føre en politikk som bygger på de verdiene vi tror på i denne regjeringen. Vi skal bygge framtidens Norge, og det betyr at vi skal ruste opp både landet vårt og menneskene som bor i dette landet, satse på kunnskap, investere i infrastruktur og ikke minst holde orden i økonomien og sikre folk jobb. Så vi har mange uløste oppgaver, men akkurat i dag så legger vi fram en rapport om alt det vi har gjort. Hvis jeg skulle trekke fram noe av det som står i denne rapporten, så er det at vi kom oss ut av finanskrisen med Europas laveste arbeidsløshet, at vi har fått full barnehagedekning, og at Norge er et offensivt land i miljøpolitikken. Det har betydd en forskjell for folk i Norge og for Norges fremtid. Det som haster for oss og for meg å jobbe videre med nå, det er at flest mulig ungdommer fullfører videregående opplæring. Vi vet at det kommer til å være avgjørende for deres egen fremtid, men ikke minst for Norges fremtid, for vi kommer til å mangle folk som ikke har fullført særlig yrkesfag, hvis ikke vi får en helt annen pres på dette. Og så må vi sørge for bedre kvalitet i barnehagene og et skikkelig grep på barnevern. I tillegg så skal vi ta miljøkampen videre, og utfordringene har ikke blitt noe mindre. Så vi har nok å gjøre. Noe av det viktigste vi har fått gjort i de 5 årene som ligger bak oss, det er å ta et krafttak for infrastrukturen i dette landet. Vega, jernbane og breiband, der har vi fått et løft, og der skal vi fortsette å jobbe intensivt for at Norge skal bli et land der avstandene minker i årene som kommer. Vi har gitt muligheter for nye bedrifter. Vi har også støttet opp om eksisterende bedrifter og skapt grønne arbeidsplasser. Det er også utfordringen fremover, nemlig å skape vekst og utvikling i alle lokalsamfunn, kysten rundt og i innlandet, altså vekst i hele landet. Infrastruktur, en god næringspolitikk, en god miljøpolitikk, det blir viktig i året som kommer.